Det Blåfrostfestival og Norges premiere på Dødsnø 2. Forventningene høye hos ungdommene i kø foran inngangen til Slipen scene. Anton Wirkola er en veldig bra regissør, så jeg tror det blir en veldig bra film. Jeg forventer at det blir en strålende film. Det blir vill! Ja, hun vet ikke hvor rett hun kan få, for bare en halvtime tidligere tok bookingansvarlig imot særskilt inviterte gjester. Er dette noe du trodde du noen gang skulle gjøre? Nei, dette var helt i overkant. Men det var, de så bra ut. De så akkurat sånn vi hadde håpet det skulle være. Thomas Evjen fra Rognan var medprodusent på den første Død snø-filmen. Hans datter Amalie gjest på Blåfrostfestivalen fordi hennes far, som døde i fjor, festivalprofil i år. Jeg synes han fortjener det veldig, at alt som han har gjort, som han fikk til, blir visst for så mange. Visst hvor kreativ og bra person han var. Så jeg synes det helt fantastisk. Vi spurte Thomas to ganger om å være festivalprofil, i og med at han har vært en markant profil i miljøet, både som journalist og som kulturarbeider, og ikke minst når han skapt News and Request. Da var han opptatt, som Thomas ofte var, og i år kunne han dessverre ikke si nei. Så var det klart for å slippe inn folket. På strategiske plasser kan det hende de får seg en overraskelse. Satan! Men det er ikke slutt på zombier og blod riktig ennå. Bra lyd i hvert fall. Ja, det var bra. Ja, og lokale. Ja, det er jævla bra. Det funket.